saltet fra blåmuggosten og løken og... Bacon. Nei, det bedre smaker ikke. Nei, men hei! Hei, og velkommen til Tjukken på kjøkkenet. Jeg Tjukken, og dette Tjukken, og vi Tjukke. Som dere ser, så vi ute i hagen i dag. Det en fantastisk flott hage. Vi skal lage mat i dag. Vi skal lage burgere. Og vi skal ikke bare klasse sammen og kjøttdeig og hive det på grillen. Nei, nei. Nei, nei. Det blir for lett. Fordi det vi skal komme der i dag, det høy promille og vanskelige burger. Hva tenker du om det, Even? Jeg tenker det kan gå enten dritbra eller dritdårlig. Ja. Men så lenge vi har øl, så går det så bra. Så går alt! Alt går bra. Ja. Skål! Her er det jo fantastiske kjøttet våre. Kan ikke du fortelle litt hva de forskjellige tingene er, Andre? Det kan jeg gjøre. Det vi har på den siden her, dette entrecôte. Viktig av entrecôte, folkens! Jeg sier kåt. Entrecôte på den siden her, og så har vi indrefilet her. Og det litt råflott for en burger, men jeg tror det kommer til å bli fryktelig godt. Men for å få smaken, for å få den virkelig gode smaken i burgeren, så har vi altså her, har vi høyrygg. Ja. Og her har jeg stått og slitt over den høyryggen her, og tatt ut det meste av slintrer og sånn. Dette kjøttet her har jeg da kuttet opp i biter, og så har jeg saltet det, og så har det stått i kjøleskapet i 4 timer. Saltet her fungerer som bindemiddel. Jeg skal være bindemiddel ditt, ja. Det vi skal gjøre nå? Men Adrian, ja. Vet du hva vi mangler? Hva da? Vi mangler kverna. Nå skal vi dele opp disse kjøttstykkene her, og vi begynner med entrecôten vår. Så vi skal bare ha i chunks, sånn at vi kan få den ned i kverna vår. Og da er det ikke verre enn å bare kutte opp i litt sånne håndterbare biter. Det sånn mongosikring på den her. Ok. Og da må vi finne frem plastfolie. Plastfolie. Og så skal vi ha dobbelt lag minst da. Ta mot forsiktig. Sånn. Det blir så det blir, folkens. Det der. Uncharted territory. Dette her har vi faktisk aldri gjort før, så eventuelle feil vi gjør, det jo... Sånn, da har vi en pølse med burgerkjøtt. Da skal dette inn i kjøleskapet i en times tid. Times tid. For å kjøle seg ned. Og sørge for at dette bindes sammen. Da, Even, så skal vi snart lage burgere. Det skal vi. Men før det så må vi lage noe av tilbehøret. Mm. Vi har bacon, og vi har blåmuggost som vi skal ha på. Og så skal vi ha litt grann tomat, og litt grann salat som vi skal hente i hagen. Ja, riktig. Blåmuggost og bacon. Veldig salt. Det blir veldig salt. Veldig salt. Så da tenkte vi må ha noe søtt. Det var noe søtt. Sant? Og da er det som er greia, karamellisert løk. Og dette kan du. Kan og kan, men det ikke så vanskelig. Det jo bare å skjære det opp og putte det på grillen, og la det ligge ganske lenge. Jeg kan legge pølsesanger på grillen. Du kan gjøre det, så kan jeg spise den etterpå. Ja. Nam, nam. Så begynner vi å skjære løken. Fjerne det som du ikke vil ha, skal vekk med seg. Du... Vekk med seg. Og så er det viktig. Hva må du huske på, Adrian? Du skal få drekke. Kloa! Og drekke skål til det der hjemme. Åsa fort og går! Og selvfølgelig kan vi ikke legge det rett på grillen, så da putter vi det inn i aluminiumsfolie. Ja. Og da kan vi steke det en viss periode, og så kan vi ha det hvile en viss periode. Og da blir det rått. Kjempegodt. Kjempegodt. Åsa fort og går! Åsa fort og går! Au! Nei, jeg bare tullet! Han lurte meg jo, vet du! Åh, med pepper! Jeg er veldig glad i pepper, så da tar jeg på ekstra mye med pepper! Sånn.
Litt salt, og ikke så mye, fordi alt annet er salt. Sånn. Og litt deilig extra virgin olivenolje. Drøs over. Sånn. Pakker litt av mitt. Og slenger den på grillen. Den skal du få til, Adrian. Sleng den på. Der skal den ligge. Så da sier vi scroll. Skal. Så venter vi på burger. Det vi skal gjøre nå er å legge litt bacon på grillen, fordi det skal vi ha på burgerne våre etterpå. Det var det. Bacon. Vi skal lage den beste sausen til burger ever. Hellmann's mayones. To Dijon-sennep. Det er god sennep. Lukt på dette her, da. Svir i neseboret, sammen med røyken. Sånn. Nå er en sånn med det. Dette her er noe som kokker over hele verden digger. Om ikke det. Yes! Da er oppgjørets time kommet for burgerpølsa vår. Og mildt sagt så er jeg Adrian... Vi er spent, for om denne har firmet opp og blitt fast nok. Men vi får se. Vi får nå se her. For om jeg må ha en... Lykketilskål. Jeg tror jeg må ha noe sterke nå, jeg faktisk. Munchin! Litt mer skjøn. Vær så god. Det er ikke så vondt. Nei. Nå går jeg og smører på litt olje opp på grillen, så ikke det setter fast helt umiddelbart. Så er det lov til å forme dem litt. Jeg er forelsket, jeg, gutt, venter. Jeg er forelsket. Ok, folkens. Nå begynner vi å nærme oss ferdig, og da skal vi ha litt jævlig deilig blåmuggost på de utrolige digge burgerne her. Og da tar vi noen skikkelig ordentlige skiver. Så legger vi det oppå burgeren her. Og for å hjelpe de litt på vei, så skal vi lage noen slags lokk og putte bare over burgerne. Så skal vi ha fram burgerbrødet våre, og de trenger kun rundt 30 sekunder hver. Sånn, folkens. Faen, salat. Han skal løpe enten noe salat i hagen sin. Jeg skal ta meg av underholdningen mens. Så har jeg en skive der, og et blad der. Så skal vi da ha på burgeren med blåmuggost, med bacon og med løk. Og så gjelder det bare å få på litt grann saus på toppen her. Og så en skive tomat. Vær så god, Even. Skål. Lord! Burgeren, kjøttet bare smelter på tunga. Og kjøkken til kjøkkenet, bare jeg trykker abonner. Det blir kjempeglad etter det vart. Skål. Wow! Dette er så bra, da. Sjukker jeg. Herregud!
saltet fra blåmuggosten og løken og her. Jeg skal gifte deg med natt.